Da sier vi holder jo på å lage planter til våren. Det er mørkt og trist ut over november, men våren kommer fort i vår bransje. Dette er stauder, akeleier. Min arbeidsdag er sånn mye stell av planter, i hovedsak. Og det er det vi trives med da. Så blander vi inn litt rann av disse her perlite, som det heter, for å få luft i, mer luft i jorda. Da bruker vi en joika-boks. Den er jo godt ut, nå heter det jo Vilti. Men boksen er uvurderlig. Det er jo ikke bare gartnerproduksjon, det er jo en bedrift, så det er kontorarbeid også. Det er på godt og vondt. E-poster, om det har kommet noen henvendelser. Jeg unner alt sånn kontorarbeid, times ti eller to på morgenen, og så går jeg ned i drivhusen og begynner å stelle planter og gjøre noe. Det er alltid noe å gjøre. Det er ikke så lett å se forskjell, det er to forskjellige sorter. Dette er et gammelt gartneri som bestefaren min startet i 1924. Jeg var veldig fascinert å gå i hjemme på bestefaren min. Jeg tror nok det var spiren, uten at jeg kan si helt sikkert, men det ville være rart om det ikke var det. Her dyrker vi roser. Du ser jeg har begynt å rydde opp for sesongen til neste år. Der er tomplasser, der skal vi fylle opp igjen. Og nå har vi holdt på med dette. Jeg har vært i bransjen siden 1975, så jeg har drevet med roser siden da, og har vel kanskje blitt spesialist på roser, som noen vil kalle oss. Vi har jo 950 sorter med roser her inne, på fordel på 10 000 planter. Det er en sånn liten suksesshistorie hver gang du liksom fikser det, at å, endelig den planta noen har lett etter i årevis, at du har den og kan skaffe den. For det er jo mange som kommer og sier at du har vel ikke den? Jo da, vi har den. Og det er jo noe av det jeg synes er morsomt og interessant når det kommer kunder, er at de er genuint interesserte. Utdanningen var jo treårig i utgangspunktet den gangen. Det er mye praksis og selvfølgelig teori. Og botanikk og ja, biologi og alt dette må de lære seg litt av, men, og teknikk. Og ikke minst økonomi. Det kommer ganske mange innom her som har høye stillinger, og jeg begynner å bli lei av jobben sin. De lurer på hvordan det er å bli gartner og utdanne seg til gartner. Og det er godt voksne mennesker, altså 40-50 års alder, så begynner å gå på gartnerskolen. Etter at de har vært både advokater og hva det måtte være, så endrer de sin livsstil. Jeg føler ikke noe stress, at jeg kan ikke stresse disse her. De vokser ikke noe fortere, men jeg stresser og maser på dem, så de får bruke den tiden de skal. Så jeg tror flere trives på jobb i en sånn jobb hvor du er i nærheten til dette med jord og natur enn du er i mange andre yrker.